Hei. Jobber du med barn og ungdom som har vært utsatt for alvorlig omsorgssvikt eller vanskjøtsel? Kanskje du til og med ansvarlig for utredning, diagnostikk og behandling? Da har kanskje du, som oss, lurt på om tilknytningsforstyrrelser lidelser som også kan anses å være gyldig hos ungdom, ikke bare hos barn. Jeg heter Astrid Røslandsheim og barne- og ungdomspsykiater. Jeg jobber ved St. Olavs hospital, BUP-klinikk. Jobber også ved regionalt kunnskapssenter for barn og unge ved NTNU. Og her i Trondheim har vi forsket på dette, og nå skal jeg fortelle dere litt om hva vi fant. Så tilknytningsforstyrrelser, hva det? Det viktig å huske at tilknytningsforstyrrelser ikke det samme som utrygg tilknytning. Utrygg tilknytning kan deles inn i ulike tilknytningsstiler, og normalt forekommende i befolkningen, og innebærer ikke nødvendigvis noe funksjonstap. Og de relasjonsspesifikke, det vil si at du kan ha en type tilknytning til mamma og en annen type tilknytning til pappa, for eksempel. Mens tilknytningsforstyrrelser, det definerte psykiske lidelser som har gitte diagnostiske kriterier som beskrevet i våre diagnosemanualer. Og de innebærer at man har et visst funksjonstap, og at vanskene kommer til uttrykk generelt i relasjoner, altså i ikke bare en relasjon til mamma eller pappa, men at vanskene viser seg i relasjoner til mange mennesker der ute i verden. I diagnosesystemet som brukes her i Norge, ICD-10, skiller man mellom reaktiv og udiskriminerende tilknytningsforstyrrelse. I det diagnosesystemet som ofte brukes i forskning, DSM-5, tilsvarer dette det som på engelsk heter Reactive Attachment Disorder, som forkortes RADD, og Disinhibited Social Engagement Disorder, som forkortes DSED. RADD kjennetegnes primært av at man ikke søker eller responderer på trøst, og at man framstår tilbaketrukket sammen med andre. Dette står i kontrast til DSED, som beskriver at man udiskriminerende og i liten grad skiller mellom kjente og ukjente i sin omgang med andre. Årsaken til både RADD og DSED alvorlig omsorgssvikt og vanskjøtsel i tidlige barneår. Både RADD og DSED anerkjente psykiske lidelser hos små barn, men man har lurt på om det også gjelder for ungdom. Selv om andre har vist at symptomer på RADD og DSED kan vedvare fra tidlig barndom og inn i ungdomstid eller ung voksen alder, så har et ubesvart spørsmål vært hvorvidt de symptomene da heller bør forstås i lys av andre, mer vanlige psykiske lidelser. For å finne mer ut av dette fikk vi bruke data fra den store norske landsomfattende studien Psykisk helse hos barn og unge i barnevernsinstitusjoner, der man gjorde psykiatriske dybdeintervjuer med ungdom i alderen 12-20 år som bor på norske barnevernsinstitusjoner, og også dybdeintervjuer med deres hovedkontakter. Ved hjelp av statistiske metoder fant vi at symptomer på RADD og DSED skiller seg fra hverandre, og også at hver av dem skiller seg fra andre vanlige psykiske lidelser. Videre fant vi at RADD og DSED ikke uvanlig hos ungdommer i norske barnevernsinstitusjoner. Totalt sett tyder dette på at RADD og DSED bør anerkjennes som gyldige diagnoser også hos ungdommer, og at klinikere som møter barn og ungdom i høyrisikogrupper, for eksempel de som under barnevernets omsorg, bør være oppmerksom på disse lidelsene. Barn og ungdom med RADD og DSED har store relasjonelle utfordringer og behov for spesielt god omsorg med de samme omsorgspersonene over tid. Det ironiske at vanskene i RADD og DSED, som skyldes tidligere negative omsorgserfaringer, i seg selv gjør at det vanskeligere å være omsorgsgivere for barn som har disse utfordringene. Det vanskeligere å holde ut og møte disse barna på utviklingsfremmende måter over tid. Det betyr at omsorgsgivere til barn og ungdom med RADD og DSED kan trenge spesialisert oppfølging for å få hjelp til å forstå barnas adferd og behov i lys av barnas tidligere erfaringer, og også få hjelp til å forstå seg selv som viktige omsorgsgivere, selv om de ofte kan kanskje føle seg avvist eller utilstrekkelige. En sånn hjelp til å forstå barnas bakenforliggende adferd kan også hjelpe omsorgsgivere til å føle seg forpliktet og engasjere seg følelsesmessig over tid, og også klare å yte den omsorgen og stå i omsorgsoppgaven over tid. Og det noe disse barna sårt trenger. Ettersom slik oppfølging ikke nødvendigvis gis til barn og ungdom som har andre psykiske lidelser, det avgjørende at behandlere i helsetjenestene og også barnevernsarbeidere
anerkjenner RAD og DSED som valide diagnoser både hos barn og hos ungdom, slik at de kan få den hjelpen familiene og barna trenger. Hvis ikke de får den hjelpen de trenger, øker risikoen for gjentatte fosterhjemsbrudd og mer lidelse for den det gjelder, og også økte samfunnsmessige omkostninger. Fordi både RAD og DSED skyldes alvorlig omsorgssvikt og vanskjøtsel i tidlige barneår, støtter også våre funn viktigheten av forebyggende arbeid for barn og ungdom og familier i risiko. I tillegg underbygger altså våre funn at barn og ungdom i sånne høyrisikogrupper får nødvendig og lett tilgang på høykvalifisert helsehjelp. Samtidig er det viktig å være klar over at en del studier viser at man kan ha en tendens til ved kjent omsorgssvikt å tolke alle barnets signaler i lys av deres tidligere erfaringer. Da står man i fare for å frarøve barnet muligheten til å få behandling for andre samtidig forekommende psykiske lidelser som det også trenger hjelp med. Derfor er det en utfordring for alle oss som driver med behandling og utredning av barn og unge som har slike erfaringer, at vi klarer å holde kompleksiteten oppe, at vi gjør grundig diagnostisk arbeid, og at vi kan tilby flere nivåer av behandling. Takk for at dere hørte på, og lykke til med det viktige arbeidet.